I dette tipset skal du få se hvordan du kan gjenskape den episke åpningssekvensen i Star Wars i PowerPoint. Ja, med denne effekten vil du garantert imponere alle kunder og kollegaer på Teams-møtene dine. Så ikke gå glipp av denne, følg med. Hei og velkommen til et nytt fredagstips. I dette tipset skal du få se hvordan du kan lage en tøff Star Wars scroll i PowerPoint. Ja, du vet det med teksten som kryper langsomt inn mot stjerner og galakser langt borte i hver eneste Star Wars-film. Som vanlig er det enkelt å få til selv. Det tar bare 1 million klikk og halve arbeidsdagen. Men det er det verdt. For du blir nemlig konge på alle Teams-møtene dine. Og husket for alltid av kunder og kollegaer som han med Star Wars-scrollen i presentasjonen sin. Så ikke gå glipp av denne, følg med. Jeg begynner med å gi Copilot oppdraget med å lage en tøff bakgrunn med stjerner og galakser, slik som dette. Har du ikke Copilot, kan du sikkert finne frem til et bilde på nettet som du kan bruke. Men før vi lager Star Wars-scroll, så ta deg gjerne noen sekunder til å abonnere på YouTube-kanalen vår. Her får du ferske nyheter og tips hver eneste uke. Her har jeg gjort PowerPoint klar med en stjernefylt bakgrunn full av galakser og stjerner. Som du ser har jeg også laget en tekst som vi skal bruke til scroll-teksten vår. Finn en fet Star Wars-lignende font du også, som du synes ser bra ut. Start med å gjøre teksten litt større. Fontstørrelse 48 blir bra. Gjør teksten fet slik som dette, slik at den synes bedre, og blokkjuster den her oppe på menyen slik at den ligner på Star Wars. Da er du nesten klar med teksten. Nå skal du lage den tøffe 3D-effekten som vi alle kjenner igjen fra Star Wars-filmene. Klikk på tekstboksen, og deretter velger du figureffekter her oppe til høyre på menylinjen. Nede på menyen skal du klikke på 3D-rotasjon, og helt til slutt velger du dette perspektivet, så er du klar. Og vips, så har du den Star Wars-looken som vi er ute etter. Juster teksten slik at den er nesten like bred som lysbildet. Men husk, la det være litt plass på sidene. Helt til slutt plasserer du teksten akkurat nedenfor sliden, slik som dette. Da er vi klare til å animere teksten i velkjent Star Wars-stil. Klikk på tekstboksen igjen og velg animasjoner her oppe på menylinjen. Nå åpner du opp animasjonsmenyen ved å klikke på den lille pilen slik som dette. Helt nederst i vinduet skal du finne flere bevegelsesbaner. I det nye vinduet scroller du helt til du finner, ja, det er bare å scrolle i vei. Her er den. Klikk på den og velg OK når du er klar. Nå skal vi justere animasjonen litt slik at den blir riktig. Ta tak i den røde pilen og dra den opp slik at den ender opp på toppen, akkurat der sliden slutter. Ja, det blir bra. Da er du klar for neste animasjon. Klikk her på Legg til animasjon øverst på menylinjen. Nå velger du den gule animasjonen som heter Øk reduser slik som dette. Da skal vi inn og justere animasjonen litt slik at vi får det slik Star Wars-aktig som vi ønsker. Klikk her på den første animasjonen og start med å endre verdiene på animasjonen her fra 1 til 0 på begge de to første oppføringene, rolig start og rolig slutt. Helt til slutt klikker du her på tidsbegrensning og øker varigheten til animasjonen til 20 sekunder, slik som dette. Nå skal du justere litt på den siste animasjonen du laget. Klikk på den her i animasjonsruten slik du gjorde med den forrige. Velg størrelse og sett den til 10%, slik som dette, og avslutt med Enter-tasten. Helt til slutt klikker du her på tidsberegning og velger med forrige. Sett varigheten her også til 20 sekunder, og avslutt med OK, så er du klar. For å få teksten til å elegant forsvinne inn i galaksene og stjernene, må du ta kopi av bakgrunnsbildet slik som dette. Bruk Ctrl+C og Ctrl+V slik du pleier. Og vips, så har du 2 bakgrunnsbilder å leke med. Nå skal du halvere kopien av bakgrunnen. Det gjør du ved å beskjære bakgrunnen. Klikk her på beskjær, som du finner øverst på menyen til høyre. Beskjær bildet og stopp når bildet dekker halve skjermen, slik som dette. Siste finpuss er å gjøre kantene på den halve bakgrunnen myk og transparent. Klikk på bakgrunnsbilde nummer 2 og velg bildeeffekter her oppe til høyre på menyen. Her finner du myke kanter,
Og til slutt klikker du på den aller mykeste utgaven PowerPoint har å tilby deg. Nå er du klar. Hva sitter du egentlig igjen med nå etter å ha brukt halve arbeidsdagen til en kul Star Wars-effekt i PowerPoint? Ja, se her, en ekte Star Wars-scroll som hadde fått en rørt Darth Vader til å ta til tårene. Du blir garantert konge på neste Teams-møte. Smart, ikke sant? Det var alt vi hadde for i dag. Takk for at du så på. Likte du tipset og vil se flere tips fra oss, abonner gjerne på YouTube-kanalen vår. Eller følg bloggen vår, vi kommer med ferske nyheter og tips hver eneste uke. Vi ses i en annen video.